Jeg heter Steffen Falk Antonsen. Jeg er 28 år og jobber som eiendomsinvestor. Er forlovet og bor i Tønsberg. Then because I'm just thinking about this other lady that will move out, you know. Jeg jobber i et firma som heter Santex AS, som jeg eier sammen med min morfar. Vi driver med eiendomsutvikling og i hovedsak utleie av boligeiendom. Dette her er jo vår andre datter. Lille snuppa vår, Belesingsen. Og hun, ja, jeg er litt redd for henne faktisk, jeg er helt ærlig. Caroline, som jeg har forlovet med, har jeg vært sammen med siden jeg var 18 år. Hun var 17. Vi gikk på videregående skole sammen, og jeg så jo henne tidlig. Hun var jo opptatt da, på det tidspunktet, så jeg holdt meg litt i sivet og følte med på statusen. Og så fort hun ble single, så prøvde jeg meg. Så hadde vi en litt sånn trøblete start, hvor jeg skjønte at her må vi til med noe litt kraftigere skyts for å sikre det forholdet. Og da foreslo jeg at vi kunne få barn. Det fikk vi, og heldigvis så har det vært en suksess. Så vi har sønnen vår på 9 år nå, og datteren vår på 5, og lever lykkelig sammen i Tønsberg. Min største styrke, det er nok at jeg er veldig løsningsorientert og positiv. Største svakhet, det tror jeg må være at jeg er forferdelig utålmodig, og at jeg fort kan angre litt på ting som skjer etterpå, når jeg har vært utålmodig.